Jeg ble spurt om å holde et innlegg på konferanse som har vært i går og i dag, og har tenkt å bruke det vesentlig det samme stoffet i dag. Og jeg skal snakke litt om autoimmunitet, og jeg skal snakke litt om metabolisme, og litt connection med klinikk i neste omgang. Selv om det er mye debatt i media, så er det i seriøse forskningsmiljø veldig få som betviler at immunsystemet har en rolle i ME. Det striden heller står om er det bare i begynnelsen av sykdommen det har noe vesentlig betydning, eller er det også langt ut i forløpet? Noen mener at immunsystemet spiller mindre rolle ut i forløpet, derfor er det grunnlag for å gjøre annen form for manipulasjon enn noe lette mot immunsystemet. Og så må jeg også si at autoimmunitet, altså det at kroppen selv, immunsystemet, gjenkjenner eget vev som fremmed og reagerer på det, oftest med en betennelsesprosess, skiller mellom det hos normalpersoner og hos de som er definert av autoimmune sykdommer, er veldig tydelig. Hvis vi hadde tatt analyse med de mest sensitive metoder i dag på denne forsamlingen, så vil også de av dere som oppleves å være friske, ganske høy prosentandel vil ha sporbare autoantistoffer, altså antistoffer mot eget vev. Så overgangen mellom det å ha noe med immunsystemet og det å ha en autoimmunprosess er ofte litt flytende. Vi vet fra gammelt av at ME-pasienter har tegn til cellulært stress. Det er ikke noen nyhet, men det er et miljø sammen med proinflammatorisk, altså betennelsesaktige tilstander, er noe som disponerer på autoimmunitet generelt. Samtidig må vi si at ME kan ikke være en klassisk autoimmunsykdom med betennelsesprosess i vev. Blant annet vi har gjort en del analyser på pasienter, vevsprøver, og sett etter dette. Det er ikke funnet til også gjort på autopsier, og vi heller ikke finner klare tegn til betennelse i vevet. Det er heller ikke slik at ME er det de kjente autoantistoffene eller en del andre autoimmune prosesser. De er heller ikke til stede her. Vi vet at ME har en genetisk disposisjon hvis vi ser det i en befolkningssamling. Særlig en stor undersøkelse fra Utah i USA viser det at vi har noe igjen i familien, så har sjansen for at du selv får eller har sykdommen 2,7 ganger hvis du er en førstegangsslekting. Litt mindre enn hvis du er en annengangsslekting. Det er altså en genetisk disposisjon, men det betyr ikke at alle som har eller får ME, har noen i familien som har det. På en annen side så vet vi at det er familier hvor det er en massiv opphopning i mange slektsledd. Så her er det noe med genetikk som legger i bunnen. I egne studier har vi funnet at slektninger av ME-pasienter har en bemerkelsesverdig høy forekomst av andre autoimmune sykdommer. Du kan kanskje like autoimmunitet og ME litt sammen. ME-pasienter er 3-4 ganger så hyppige kvinner i forhold til menn. Og det er noe som også går igjen med autoimmune sykdommer, etablerte autoimmune sykdommer, hvor det kan være opp til 9 ganger så mange kvinner som menn. Og det har først og fremst med at kvinnenes immunsystem er annerledes enn mennenes. Det er ikke det å komme fra. Man skal føde barn, og da må man ha et annet system som i større grad tolererer fremmed vev når man skal ha et barn og føde et barn frem. Vi har sett på dette med familier med mange affiserte, og særlig der hvor sykdommen debuterer tidlig, og tenkt at hvis det er noe genetisk disponerende som kan sette oss på sporet, så er det noe å forfølge. Så vi har 2 familier som vi har tatt friske og syke i familiene i flere slektsledd, og prøvd å se om det er gener som kan skille seg ut, som kan peke i retning at her er noe galt. Vi har funnet noe i begge familier, men det er ikke det samme. Det interessante er at det likevel peker inn mot samme system. Det er ikke publisert enda, og det kommer interessante data ut fra det. Vi har en tredje familie hvor det ikke er barn som er affisert, men ganske mange yngre voksne i flere familier boende ulike steder i landet. Vi tror på
at det er en arvelig disposisjon, det vil si at ikke alle her i salen ville kunne få ME under noen omstendighet, men det må også til en trigger-event på toppen, som kan for eksempel være en infeksjon for å utløse sykdom. Cytokiner har vært mye fokusert ved immunologiske sykdommer, også ved ME. Mange har gjort undersøkelser med cytokiner, det har vi også gjort. Minner om at cytokiner er småmolekylære stoffer som ofte produseres av immunceller, men også av stromaceller, altså andre celler i kroppen. Og de har en påvirkning på omgivende cellers oppførsel. Det er vist av Hornig og amerikansk samarbeidsgruppe at cytokinmønstre er forskjellig de første 3 årene etter sykdomsdebut fra det de er senere. Det er akkurat som en slags utviklingsfenomen. Man gjerne har mindre cytokiner på et senere tidspunkt i sykdommen enn tidlig, hvor man har en overoppholdning av cytokiner. Men det er nok store individuelle variasjoner, og det er vanskelig å finne et konsistent mønster ved å se på cytokiner. Det kom en studie ved Montoya og andre medarbeidere ved Stanford i år, som viste at 2 cytokiner kunne skille pasienten fra kontroller. Når man ser på veldig mange ulike cytokiner, så er det jo en viss sannsynlighet for at dette er et tilfeldig funn. Og er det andre studier som også peker i hvert fall i retning av en av dem, som at det kan være valid. Kanskje mer interessant, synes jeg, at 17 av de 51 cytokiner undersøkt viser en samvariasjon med alvorlighetsgrad til sykdommen. Det vil si at dess mer alvorlig pasientens sykdom er, dess større er sannsynligheten for at vi har disse 17 cytokiner forhøyet. Men så er tankekorset at en del pasienter har et veldig klassisk ME-bilde, men likevel så har de helt normale cytokiner, i hvert fall i forhold til normalbefolkningen. Så derfor er det veldig vanskelig å slutte at det er en veldig klar sammenheng mellom cytokiner og klinikken. Og det som er en tankekors for meg er at cytokiner det er noe som produseres lokalt der hvor noe skjer. Der hvor det er en betennelsesprosess, der foregår det. Og det vi da måler i blod, det er overspill, det som slipper ut i blodet, som måles. Jeg har litt problemer med å tro at vi finner løsningen innenfor cytokiner, men det sier oss noe om en underliggende prosess hos mange ME-pasienter som har sammenheng med sykdommen, men kanskje ikke er årsaken til det. Vår interesse i Bergen for dette fagfeltet kom av at vi så pasienter som hadde kreftsykdom, fikk behandling og kom seg av sin ME helt overraskende. Og de substansregimer, til å begynne med var det en pasient som syntes i en bedring. Denne pasienten har fått 4 ulike substansregimer, men bare på ett av de regimene kom hun seg. Fikk oss til å tenke i retning av at B-cellene kunne ligge som underliggende årsak hvis dette hadde med immunsystemet å gjøre. Og i og med at man kom seg på cytostatika, så var det naturlig å tenke immunsystemet. Så vi valgte å gå videre med sporet B-celler, og da valgte vi en selektiv måte å påvirke B-cellene på, nemlig ved å gi et monoklonaalt antistoff, rituximab, som reduserte mengden B-celler til nærmest 0 i perifert blod. En studie fra National Cancer Institute i USA viser at ME-pasienter har overhyppighet av en enkel kreftform. Og det er B-cellelymfomer. Og det er en spesiell undergruppe der som kalles marginalcellelymfom, som vi vet er assosiert med kronisk immunaktivering. For eksempel er den oftest involvert når vi har B-cellelymfom i magesekken, hvor det har sammenheng med helikobakter tyroidinfeksjon. Så dette taler for et ganske sterkt holdepunkt at ME-pasienter generelt har en overaktivering av B-cellesystemet. Men det er ikke noe bevis på at B-cellesystemet er årsaken til ME. Vi har publisert en studie hvor vi har sett på et cytokin som regulerer modningen til B-celler, BAF, og sett at i vårt pasientmateriale er det forhøyet, mens et annet cytokin, som også er med i reguleringen av B-cellers modning på et litt senere trinn, det er ikke forhøyet. Data fra rituximab-intervensjoner kunne tale for at en underliggende gruppe av ME-pasienter kan oppleve symptombedring etter B-cellefjernelse. Jeg skal komme litt tilbake til det senere.
men går over til å si noen ting om noen kjente fakta, og nå går vi litt over i det Katrine Lien snakket om, nemlig belastning og melkesyrelaktat. Vi vet at pasienter med ME tenderer til å nå det vi kaller anaerob terskel, med lavere arbeidsbelastning enn friske, og at melkesyre kan opptreve lavere belastning, og særlig ved gjentatt belastning 2 dager på rad. Det ved radiologiske, altså røntgenundersøkelser, funnet at pasienter med ME har gjennomgående høyere mengder melkesyre i væsken som bader i hjernen enn normalpersoner. Vi har også data som viser at pasienter med ME har lavere blodvolum enn friske. Noen vil si at dette skyldes inaktivitet, men det er andre holdepunkter som sier at det ikke er forklaringen. Det er også et lavere blodvolum i hjernen enn det som er normalt. Spesielle deler av hjernen har en lavere blodgjennomblødning etter belastning, og vi ser også en økning av melkesyremengden i hjernen etter aktivitet. Katarina var inne på at pasientene også har en manglende regulering av det autonome nervesystem, i hvert fall hos 15% av ME-pasienter, har man det man kaller ortostatisk intoleranse. Men hva er så sammenheng mellom immunsystemet og Hva er så sammenhengen mellom immunsystemet og pasientens symptomer? Da vi gikk inn i dette feltet i Bergen, så var det gjennom en terapeutisk tilnærming. Kunne det være slik at vi ved å manipulere immunsystemet kunne få pasientens symptomer til å komme seg? Samtidig brukte vi veldig lang tid de første par årene vi var innenfor dette feltet å tenke hvordan kan dette henge sammen anatomisk, fysiologisk, og vi var innom litt av hvert, blant annet styringsmekanismer fra hjernen, men kom til slutt frem til at for å forklare alle de symptomer fra mange organsystemer som pasientene har, så må det enten være noe på under cellenivå, altså på subcellulært nivå, som da kunne bety at det var noe galt i de fleste av kroppens celler, eller så var det et vidt utbredt system i kroppen som var involvert. Og ganske tidlig begynte vi å tenke på karforsyning. Kunne det være blodstrømsregulering som var problematikken, slik at ulike organer i kroppen ikke fikk den mengden de trengte til enhver tid? Som dere sikkert vet, så er mengden blod som kan styres i ulike områder av kroppen veldig forskjellig, avhengig av hvilken aktivitet vi holder på med. Et slikt system kunne altså være det vaskulære karsystemet og blodgjennomstrømningen. Og vi vet, som vi hørte fra en pårørende her i stad, mange av pasientene har tegn til sirkulasjonsforstyrrelser, særlig ekstremitetene, blåmarmorering som kommer og går, endrede ansiktsfarger og så videre. Det er helt klart at her er det et eller annet med sirkulasjon. Men spørsmålet er, ligger det på nerveforsyningssiden, eller ligger det i karene selv? Og vi så med stor interesse i 2011 at det dukket opp en publikasjon fra Dundee i Skottland, hvor man hadde brukt en metode som er helt vanlig i hjerte-sirkulasjonsforskning, noe som kalles Flow Mediated Vasodilatation, altså FMD, som observerer karenes evne til å utvide seg når de stimuleres til det. Det gjøres ganske enkelt. Man legger en blodtrykksmansjett på underarmen, og den holdes over systolisk trykk i 5 minutter. Så slipper man det opp, og så måler man funksjonen på det store karet som ligger sentralt på overgangen mellom over- og underarm. Og under normale omstendigheter så skal karet utvide seg noen prosent, som resultat av at det stimuleres til at her trengs det mer blod. Denne undersøkelsen fra Skottland, som også gjorde en mikrosirkulasjonsundersøkelse, også med en omtale ikke den, viste at ME-pasienter overraskende nok hadde en FMD som lå på linje med det pasienter med alvorlig hypertensjon, høyt blodtrykk, har. Og i og med at ME-pasientene er pasienter med gjennomgående normalt blodtrykk, helt annen aldersgruppe, stort sett kvinner, så var det veldig overraskende. Og kunne indikere at evnen til blodstrømsregulering på arteriesiden var forstyrret.
Så vi undersøkte våre pasienter med dette, og kurven helt nede til venstre her var de første pilotpasientene vi så på. Vi så at gjennomsnittsverdien for disse lå betydelig under normalmaterialet som er til høyre. Vi har også tatt pasientene som er i tyksmistudien, og de 40 som altså ble montert i Bergen. De ble også undersøkt på det samme. De ligger her, og vi ser at verdien der også ligger klart under, signifikant under med 3 nuller foran ett-tallet. Altså høysignifikant forskjellig fra normalmaterialet. Og hva sier det oss? Jo, dette sier oss at ME-pasienter som gruppe har en endotel dysfunksjon. Og hva betyr det? Jo, det betyr at de har mindre evne til blodstrømsregulering enn normalpersoner. Og så ser dere samtidig at en del av verdiene overlapper med kontrollgruppen. Så det er ikke slik at vi kan bruke dette diagnostisk, men det sier noen ting likevel om et system som er ute av lage. Vi skal gå litt inn i definisjonen på FMD. Det har vist seg at FMD det kan korreleres til en gass som produseres i de cellene som ligger helt innerst i karene, endotelcellene. Denne gassen kalles nitrogenoksid. Den lever i kroppen i bare fra noen sekunder opp til et halvt minutt, og så er den nedbrutt. Det må altså produseres hele tiden. Og når vi vet at blodgjennomstrømningen endrer seg kolossalt kvarteret siden, så må dette systemet være intakt og må være veldig følsomt. Så det skal ikke veldig stor endring i det enzymet som styrer dette, før nitrogenoksidmengden kan falle. Men dette er et velregulert system. Hos de fleste av oss merker vi lite til at dette er et problem, men hos ME-pasienter så tror jeg at det er en hovedforklaring på en del av de problemene som vi har. Men hva er det som gjør at ME-pasienter har disse lave FMD-verdiene? Er det autoantistoffer for eksempel, som binder seg til enzymet, og som hindrer at nitrogenoksid dannes? Ja, det vet vi ikke. Vi har sett etter andre stoffer som har en slik effekt, som er kjent fra hjertekarforskningen. De er ikke endret hos ME-pasienter, så det er ikke forklaringen. Så er det metabolisme. En av de tingene som forundret oss da vi kom inn i dette feltet, var at alle sa at ME-pasienter har jo bare normale blodprøver. Hvordan kan pasientene være så syke, ha så mye ulike symptomer uten at en blodprøve viser noe som helst? Og da tenkte vi at da må vi gå litt dypere og se på andre ting som vi vanligvis ikke analyserer. Og da begynte vi å se på metabolitter, altså omsetninger av kjemiske stoffer på subcellulært nivå. Da var det slik at vi er ikke de eneste i verden som kom på lure tanker. Så akkurat i det vi skulle sende inn vår artikkel, så kom Naviaux-studien. Det var faktisk en ukes tid før vi sendte den første utgaven, så kom Naviaux-artikkelen. Og Naviaux har på et relativt begrenset pasientmateriale, så gjorde en masse metabolittanalyser, over 100 per pasient, og fant at det var ganske grunnleggende forstyrrelser i metabolismen hos ME-pasienter. Og de tolket dette her som en såkalt hiberneringstilstand, en slags dvaletilstand, som er beskrevet hos spororm, men ikke humant tidligere. Så kom det en japansk studie som indikerer noe av det samme, lav produksjon av ATP. Vi gjorde vår studie, og det er den klart største av disse. Og det vi ser er tegn til en sviktende energiproduksjon. Den er litt kjønnsspesifikk. Det er mest uttalt hos kvinner. Mennene er delvis beskyttet i det materialet vi har, og en stor del av det materialet som vi bygger på er lituksmi-pasientene, som avga blodprøve både før vi startet behandling, og det er de som er analysert her, og utover i studien. Og dette tolker vi, uten at jeg skal komme inn i detaljer, som det enzymet som regulerer innstrømmen av pyruvat inn i det vi kaller krepssyklus, at den er hemmet. Det er mange, vi har gjort mye som taler for det rett. Det gjør at pasientene
når de ikke får produsert nok ATP, for dette hele systemet, det er laget for at vi skal nedbryte sukker særlig, for å danne energi. ATP er energikilden som Katarina snakket om. Og det er særlig gjennom oksidativ fosforylering at dette er et effektivt system. Det er også en annen vei, og den står der oppe, den gule kolonnen hvor det står laktat. Det er det vi bruker når vi løper 400 meter, den gang vi gjorde det. Når vi kom til 300 meter på banen, så kjenner vi at vi er fullstendig stive i muskulaturen. Og da bruker vi den anaerobe mekanismen for å ta oss frem de siste 100 meterne. Masse melkesyre i muskulaturen, og det tror jeg at pasienter med ME ofte i sin hverdag har. Bare ved å gå noen få trapper, så kjenner de dette her på en helt annen måte enn de av oss som er friske. Vi har fortsatt å se, som sagt, i denne studien så var det først og fremst aminosyrene vi så på. Nå har vi fortsatt å se på fettsyrene, sett på nedbrytning av masse fettsyre i pasientmaterialet vårt. Vi ser akkurat det samme. Det er akkurat som om andre energikilder enn sukker må nappes inn og brukes i produksjonen av ATP. Så det passer veldig godt med denne blokaden på pyruvat dehydrogenase-enzymkomplekset er til stede. Vi har også gjort studier hvor vi har dyrket normale muskelceller i vevskultur og utsatt de for serum fra pasienter og fra normalpersoner. Og vi ser at muskelcellene oppfører seg annerledes. Så det er et eller annet med serum fra pasientene som får normale muskelceller til å oppføre seg annerledes enn serum fra normalpersoner. Jeg går ikke i detaljer på det, men det er det funnet som gjorde at jeg var så uforsiktig på et møte i Fredrikstad og si til forsamlingen at sykdommen er i blodet og ikke mellom ørene. Og det er jeg blitt kritisert for, og det er greit nok. Det står for det. Jeg ser at Osland er på beina, så jeg skal være litt rask. Jeg er sikker på at mange av dere vil høre noe om rituximab-studien. Jeg skal avslutte med det. Og som sikkert de fleste her i forsamlingen vet, så er dette er en dobbeltblindet, placebo-kontrollert studie, hvor, som jeg ser det, er dette en veldig velgjennomført studie, som ikke skal kunne kritiseres i etterkant på grunn av manglende kvalitet. Dessverre er hovedendepunktet i studien negativt. Det vil si, vi kan ikke vise at B-celledepresjon med rituximab gjør at sykdomsforløpet hos pasientene blir annerledes enn den pasientgruppen som har fått placebo. Så kan man spørre seg hvorfor, og det kan man diskutere i betydelig grad. Men det som jeg tror det er viktigste budskapet her, det er det at det gjør at man skal være svært forsiktig med å anbefale at pasienter reiser noe sted og får rituximab-behandling, selv om det er noen som er villig til å gi det. Vi har sagt det hele veien mens vi har holdt på med dette, at vi anbefaler ikke bruk av dette utenfor kliniske studier. Det samme gjelder annen form for medikamentell behandling, i hvert fall som kan ha bivirkning av betydning. Det bør gjennomføres innenfor kliniske studier. Og så spør man selvfølgelig, betyr dette slutten for rituximab i forbindelse med ME? Jeg er ikke på noen måte sikker på det, men jeg tror at skal vi bruke det i nye studier, så må vi ha en eller annen markør som forteller oss hvilke pasienter som kan nytte av det. Ut fra det vi har sett av pasienterfaring, så tror jeg fortsatt det er en undergruppe som har effekt. Men den gruppen klarer vi ikke i dag å identifisere gjennom kliniske kriterier. Cyklo-studien, altså der vi har brukt cyklofosfamin, har preliminært veldig gode data. Altså vi har mange pasienter som rapporterer bedring, men problemet med det er at det er mindre tolerert enn rituximab. Særlig subjektivt. Kvalme er et ikke ubetydelig problem. Og vi er litt i tvil om hva vi skal gjøre videre. Og når vi ser rituximab-dataene, så ser vi det at skal vi
være sikre på hvilke effekter vi egentlig ser, så må vi gjøre en form for dobbeltblindstudie, i hvert fall en studie som kan si noe om mekanismene som er i virksomhet i den aktuelle studien. Slik at vi er midt i tenkefasen. Å lage en dobbeltblindstudie på cyklofosfamid er vanskelig, fordi stoffet gir kvalme. Selv om vi gir aldri så mye kvalmestille, så er det noen pasienter som blir kvalme, og det er mer kvalme hos ME-pasienter enn kreftpasienter. Dette er jo en behandling vi gir daglig på kreftavdelingen. Kreftpasientene får sjelden kvalme av betydning med de kvalmestillende midlene vi gir, mens ME-pasienter faktisk får det. Så toleransen er dårlig hos ME-pasienter og kreftpasienter. Så vi er akkurat nå i tenkefasen når det gjelder cyklofosfamid, men vi må minne oss selv om at da vi hadde våre første pasientobservasjoner, så var det på cellegiftbehandling som inneholdt enten ifosfamid eller cyklofosfamid. Det kan tenkes at den uspesifikke immundempningen som cyklofosfamid bevirker, kan være et terapeutisk tilbud hos pasienter i fremtiden. Men vi vet det ikke, og vil ikke anbefale at man begynner med utprøving på det lokale legekontoret. Ok, takk.